av spillerne. Ja, kan vi jo se om vi får slengt opp. At Marte starter med D4 allerede i gang. Tapt svar ja. På klokkesmann. D4, C4, det er jo egentlig det Marte har valgt å åpne. Og her kjører altså klokkes på med E5 etterpå. Og vi kommer inn i sånn typ dronningåpning der du har counter, Albin counter gambit, som jeg synes er litt ubehagelig å spille mot som hvit selv. Så jeg antar at dette er noe klokkes har gått inn med vilje. Det virker jo sånn. Og Marte slår den bonden kjapt, så lurer på om hun har forberedt seg mot denne counter-gambiten. Så litt fordel til hvit her, og det er jo for det står jo faktisk en bonde over. Men så får vi se om klokkesmann klarer å utnytte denne gambiten som han har planlagt da. Ser ut som nå hvis hun slår tilbake der at hun kanskje også vinner en bonde i midten av brettet igjen. Så ja. Det synes jeg er et veldig fint spill her av Marte, som har vært flink å sette opp her. Man skal dekke den, så må man ut med kongen, og det har man heller ikke lyst til. Det er til F7. Nei. Han spiller han gjør med det. Kongen til F7, ja. Mm. Jeg begynner å se veldig farlig ut for klokkesmann det her. Står ja. Bonde unna. Ja. Kongen må komme ut for å ta tilbake den løperen, så hvis man sjakker igjen, så må kongen begynne å vandre litt rundt, kanskje. Og det er litt... Litt ugunstig å ha kongen på E6 i denne stillingen. Yes. Ja. Da blir jeg spent å se hva som skjer nå når begge nå nærmer seg under 2-minuttsgrensa. Ok. Ja, nå kan det skje ganske mye her, for nå er det viktig at de riktige trekkene kommer. Oi, oi, oi. Fordi at nå kan det være at hvis klokkes her gjør det riktige trekket som er springer F3, så mister Marte dronning mot tårn. Litt bak, så han har 1 minutt igjen. Oi! Nå... Jeg er redd her! Spille A5! Oi, bare... Ignorere trusselen nærmest og kjøre på her. Tårn og åtte, ja! Oi, oi, oi! Og nå er dette for... Ja, dette blir dramatisk. Nå må hun sjakke. Nå må hun sjakke og ta hesten. Det kommer dronningen ned her, men du får en springer for kongen klarer å komme seg ut. Ja, men dronningen kommer... Ja, ok. Det er ikke matt... Det er ikke... Oi! Hun går for å true! Nei! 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 Du spilte feil... Spilte løper E5 i stedet, men den kan bare bli tatt. Åh. Oi, oi, oi. Stod til klissfinns der, hadde du bare at du kunne tatt springeren, det hadde vært en gratis springer. Igjen, nå har hun mulighet til å sjakke og ta springeren. Nei, hun gjør ikke det. Hun gjør ikke det, hun hadde mulighet her også, sjakk på E6 og få en springer. Hun går tilbake, det var jo farlig med den dronningen her nede. Nå er det plutselig klokkesmann som står til vinst. Åh, hun sjakker. Kommer seg opp på 6 sekunder. Ja. Ikke mye. Oi, oi, oi. Går opp med springer. Jeg tenker hun hadde også tårn til D7 her, muligens. Åh! Kom igjen! Vant, der vant du. Vant. Klokkesmann på tid her. Nei! Ai. Wow! For en oppvisning! For et dramatisk parti i semifinalen. Første parti i semifinalen her. Vant på tid der, ja, klokkesmann. Så er det godt mulig at vi ser de samme to spillerne i finalen, altså. Og det var et gøy parti. Jeg er helt, helt enig i Snadder Peace. Oi, og klokkesmann spiller en slag. Det er en sånn gambit-variant her også, der man spiller B4. Og Marte slenger ut G6. Og det er jo et bra trekk mot denne åpningen her. Tanken er jo med A3 at hvit vil spille B4 og løper til B2, men da setter svart løper på G7. Det er godt mulig at det var også her at begge to har forberedt den åpningen. Altså, dette, jeg liker ikke selv med svart å møte A3 med noe spiansk. For det er litt sånn ubehagelig å spille mot. Det virker som klokkesmann har gått inn for å lære seg sånne typiske åpninger som er ubehagelige å møte. Sånn unormale gambit, er det sånn? Nei, har du mulighet til å se på det?
Ja, jeg ser på nå. Man sjakker på f6 etter løper slår e5. Da vinner man. Så man slår en gang, hvis man tar på analysebrettet nå. Men det var et interessant trekk. Det ser jo ut som man muligens vinner en bonde her. Men etter løper slår e5, og muligheten til å springe f6. Jeg hadde blitt veldig imponert hvis spillerne hadde funnet. Der poenget er at hvis man flytter kongen, så slår man der. Og man kan ikke slå springeren heller, for da rykker dronninga. Det har blitt mindre og mindre pilsving i turneringen, høyere og høyere kvalitet. Tyder på at spillerne har blitt bedre. Oi, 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 oi! Her ser vi et fint trekk av klokkismann her. Åja, nei, det der er jo en feil. Ah, det var der han mente, ja. Klokkismann, han ligger jo litt bak, så løper H6 en feil. På grunn av springer slår E6, og nå rekker ikke Marte å ta tilbake her, for da ryker løperen. Og hvis man slår løperen, så kan man ta tilbake med den hesten. Da med Marte gjerne skulle slått en. Så man mister faktisk en offiser. Og det var faktisk mega uheldig akkurat det her. Ja, det løper D5. Det man ser det nå, for hvis han ikke ser det nå, så blir det ikke så farlig lenger neste trekk. For da har kanskje Marte fått spilt A4. Ok, han spiller... Oi, og nå spiller hun F6. Og nå... Ok, han går for den... Ja, igjen løper D5. Det hadde vært et veldig bra trekk her, for nå står jo faktisk kongen bak tårnet. 5-10 trekker nå. De spiller veldig solidt i starten. Når de kommer på rundt 2 minutter, så blir spillet mindre presist av begge spillerne, og det er jo naturlig når man får mindre tid. Så det er vanskelig for Marte å... Ja, og han finner det trekket. Det trekket... Vanskelig å stoppe bonden. Hun går for en litt tricky, og ja, da blir det en ny dronning. Det var det Marte. Med mulighet, ja. Ei, ei, ei. Veldig fin spiller av Klokkis. Ja. Godt jobb her i siste partiet, og det er synd at det ble en litt annerledes andre kamp enn den første, men virkelig fortjent vinn det her på den siste partiet.